Velkommen. Vi skal nå se på et nytt eksempel med vekstfaktor. Til forskjell fra tidligere så skal vi nå beregne hva gammel pris er. Tidligere så fant vi ut hva ny pris ble hvis noe økte eller minkte med en viss prosent. For å finne ut når man skal regne på denne måten, så ser man at man i oppgaveteksten spør etter hva varen kostet før. Så hvis man beveger seg da, som i dette tilfellet, tilbake i tid, så må man gjøre dette. Vi kan sette opp regnestykker slik som vi er vant med. Tidligere så regnet vi ut hva ny pris ble for noe, og for å finne ut hva ny pris ble, så tok vi gammel pris, den gamle prisen, og ganget med vekstfaktoren. Og vekstfaktoren, den var 1 pluss prosentfaktoren hvis prisen økte, og den var 1 minus prosentfaktoren til hvis prisen minker. Hvis vi nå ser på den oppgaven her, så spør de etter hva gammel pris er. Og for å finne ut hva gammel pris er, så må vi få denne delen, gammel pris, til å stå alene på ene siden av likhetstegnet. Det gjør den ikke nå, for den er ganget med vekstfaktoren. For å få vekk vekstfaktoren over på den andre siden, så må vi dele med vekstfaktoren. Og det må vi da gjøre på begge sider. Når vi har gjort det, så kan vi forkorte bort vekstfaktoren på høyre side, og vi står igjen med hva den gamle prisen er. Så vi har nå et stykke som ser ut slik. Ny pris delt på vekstfaktoren er lik gammel pris. Og gammel pris står nå alene, og det er det vi skal finne, så det er bra. Det neste vi skal gjøre nå er å finne ut hva er denne vekstfaktoren. Vi vet at prisen er satt ned, da må vekstfaktoren være 1 minus prosentfaktoren. Og prosentfaktoren er jo da tallet i prosent delt på 100. Så i dette tilfellet så blir det 0,15, så formelen er 1 minus 0,15, og det er 0,85. Så vår vekstfaktor er lik 0,85. Da kan vi jo sette inn ny pris, vet vi, det har vi oppgitt i oppgaven, det er 1700 kroner. Vekstfaktoren har vi akkurat funnet ut, den er 0,85. Hvis vi regner ut det, så finner vi ut at dette blir 2000 kroner. Og det er da den gamle prisen.